Jeg føler at vi har glemt noe dag. Er det bare jeg? Jeg vet ikke. Mm. Jeg har vært på do. Mm. Lost. What would be the future? Could you pay the cost? You wonder, will there ever be a second time around? For tiende gang om, er du Adexio? Oh, Jesus! Føler du at du har for lite brus og eller bæsj i din hverdag? Nå kan du få litt! Som dere nå alle allerede får vite nå, så kommer brus eller bæsj på egen kanal på en YouTube-kanal veldig nær deg. Så da kan du se... Og ikke nok med det, hvor vil dere også få regelmessig program? Masse nytt fra både meg og fra Jale og fra Jan Martin. Brus eller bæsj får da sine egne sosiale medier, og du kan finne oss på Facebook på Brus eller bæsj. Du kan finne oss på Instagram med brus underscore eller underscore bæsj. Og du kan finne oss på mail på da bruselebæsj@gmail.com. Så bare fortsett å sende inn dine forslag, så kanskje det er nettopp deg. Da vil jeg si takk til alle som har fulgt med hittil på sesong 1, og ønsker alle velkommen over til en ny kanal, og håper alle kommer til å trives med det. Jo mer som bidrar, jo morsommere blir det for oss. Takk skal dere ha. La det bruse. La det rock'n'roll. La det bruse til vi mister all kontroll.